tror det blir en spennende kamp, hvor vi vet blir fight. Skal vi kalle det et lokalderby, der det er to lag som har fryktelig lyst til å slå hverandre. Det tror jeg kommer til å vises. Jeg tror det blir en jevn og god kamp. Det er artig med å spille cupkamp. Vi gleder oss. Noen må inn bakpå. Det betyr mye, men mye mest på grunn av at vi røyk i denne runden i fjor på en måte som vi ikke skal røyke på. Og da følte vi at vi hadde litt revansjere. Første gang så føler jeg det var litt sånn frem og tilbake egentlig, mye dueller, og så føler jeg vi får mer kontroll i andre. Det er egentlig fra 1-0 og ut, så synes jeg at vi styrer ganske greit inntil seier. Det er sinnssykt deilig, og vi jakter Ullevål nå, det gjør vi.